Heia, nå har vi endelig fått ut båten. Jeg er veldig klar for ny sesong. Så nå skal dere få se en av første fisketurene på havet jeg hadde i år. Følg med. Han går bare ut og ut og ut. Må jeg få han opp her, drar ut hele, alt snøret på snella. Nå er det tomt for snøret her. Nå må jeg bare holde igjen. Jeg er så sliten i hendene. Kjennes jo så. Hva enda er det for noe? Den er noe svært. Jeg skal ha båtstangen heller. Det kjennes ikke ut som en kveite heller. Det er noe tomt. Du er en veldig nær her. Å fy fader. Den der er over det minste målet. Så etter dette klippet så skulle jeg høtte kveita. Og da, før jeg fikk høtta den, da svømte den i full fart ned igjen. Og samtidig så hadde snøret festet seg rundt ringen på toppen av stangen. Så den røyker jo ned snøret, og all sluken får jo ned i øynene. Så fort kan en så liten ting ødelegge fisketuren. Men får håpe på bedre lykke neste gang. Og om det er noen som lurer på hva slags jig jeg brukte, så var det en blå sandeel. Denne. Så håper jeg du liker og abonnerer på kanalen min. Så ses vi sikkert en annen gang. Ha det bra.